Siesta, en av rundt 10 meget billige frisører i Bergen. Men innehaver Al-Mudaffar sier kunder er mangelvare enkelte dager. Nei, det er 3, 4, 5 noen gang. Ja. Det er noen gang vi sitter stille sånn. Ja. Lang tid å vente. Imens vi snakker med Al-Mudaffar, får vår utsendte Philip seg en trendy klipp på frisørskolen. Og så klipper jeg det veldig opp her, skrår det litt og sånn, og så prøver jeg å ha en liten sånn økning på toppen, som du kan liksom rufse litt opp sånn. Da blir det litt kul da. Etterpå skal Philip komme og få seg en siesta-klipp. Hva er det frisørene pleier å gjøre mens de venter? Ja, sitte og kanskje noen kamerat kommer og snakker med. Ja, eller lese avisen i hvert fall. Jeg vil lese avisen hver dag. Og se varer. Hvis fint varer, sånn sol og folk ønsker å komme og klippe. Når Philip endelig dukker opp, har Al-Mudaffar ingen anelse om at han skal klippe vekk høstens mest trendy look. Den også. Det er begge to mange unge liker det. Så, men de fleste forklarer at de vil, ja, de fleste de vil kort ha på siden og bak, og litt lang opp. Det er fint formot. Men hvorfor ser det? Hvem syns du var best til å klippe? Send kodeord Philip med din favoritt til 926301200.